Irland kalles ofte den grønne øya. Et navn som virkelig beskriver dens frodighet. Øya har en meget stor bestand av sikahjort, og i denne filmen følger vi et knippe norske jegere under deres jakt i Wicklowfjellene. Jakta her er langt fra enkel, men de dyktige jegerne slit og strev belønnes rikelig i denne spennende jaktfilmen.